Kjære landsmøte. Norsk landbruk bygger på at bonden skal eie jorda og drive familielandbruk. Og dette støttes av regelverket vi har rundt landbrukseiendommer. Denne eiendomsretten må styrkes for bonden som næringsdrivende. Konsesjonsloven sørger for en utvikling av landbruket hvor forholdet mellom inntjening og gjeld er forsvarlig. Uten dette regelverket vil effektiviseringen som har skjedd og skjer innenfor landbruket dempes, og prisene på landbrukseiendommen vil skyte i været. Hva gjør det her med norsk matproduksjon og selvforsyning når det er kapitalen som bestemmer hvem som skal eie norsk matjord og ikke ønske om å drive jorda? Hva gjør det her med rekrutteringen til norsk landbruksnæring når det er kapitalen som vinner budrunden? Har nye bønder da en god mulighet til å kjøpe landbrukseiendommer når de må konkurrere på det åpne markedet? Senter for bygdeforsking gjorde i 2014 en undersøkelse som viser en solid tilslutning til prisregulering av eiendom. Ja til levende bønder, bygder, ikke bønder. Eller jo, de skal jo leve de også. Det der ble feil. Ja til levende bygder. Enkelt og greit, nei til fjerning av konsesjonsloven. Avslutningsvis vil jeg få snakke opp resolusjonen fra Nordland som heter «Lokalsykehusene og akuttberedskapen må underlegges politisk styring». Og antallet resolusjoner må jo ikke bli så innmari mange, så derfor så ønsker jeg å prioritere ned resolusjonen om folkekirka. Som medlem av Gileskål menighetsråd ønsker jeg at vi i Senterpartiet skal si noe om lokalsykehus, ambulansetjenesten og det psykiatriske behandlingstilbudet i distriktene. Litt flåsete sagt, så trenger jeg sykehus før jeg trenger kjerkegården. Jeg vil avslutte med to sitater. Jeg har omskrivet litt et kjønnsomskrivet, et sitat fra Evert Taube. Så kan dere jo lure på hvem jeg prater om. Hennes hud var hvit. Hennes øyne var blå. Men sjelen var svart. Men, Anne Enger har sagt, ingen elsker en himmel som alltid er blå. Variasjon er viktig. Godt valg, folkens. Da er det Jon André Storbø, deretter Caroline Bjerkeseth, så er det Monica Kjønna, og etter det så er det Dagny Sunnan og Hausken, Ida Stuberg, Gunnar Kaus, Olof Grøtting, Marte Løvik, Nils Asbjørn Gjerland.